Ja, da vi direkte inne fra Color Line stadion. Gjestegarderoben. Her har vi gutta som gjør seg klart til kamp. Vår nye polske venn Piotr. Hvor var Bartosz med Piotr? All Polish players is called Piotr. Jim Sørum Johansen. Oskar Sylte. Har du en spådom foran kampen i dag? Ja, at jeg kommer til å drikke denne etterkampen. Meget bra. Gøte Granmo. Sjokkerende å se deg her. Hva din spådom? 3-1 seier. Rune Pettersen. Alle oddstipperes leksikon. Yes. Hva spår du i dag? Jeg må jo si det samme nå som jeg sa til media. Da blir det 1-3. 1-3. Vant til å være i medias søkelys. Stemmer det. Så har vi... Du fra guttelaget, er du ikke det? Ja. Hva din spådom for i dag? 0-2 på tavla, så da blir det vel, ja. Ja. 0-2. Så har vi Dalas nye stjerneskudd. Han spår så blir den neste utenlandsproffen. Fyller skoene etter Ipswich-proff Vemund Brekke Skar. Hvordan er det å være med A-laget på tur, Torgeir? Det artig, det. Har du noen store forbilder på laget i dag? Alek Melga. Og Gaute Granmo. Det sterkt. Håper du på spilletid i dag? Jeg håper på et par minutt. Et minutt? Ja. Ja, men det begynner det små. Marius Holt med klærne på. Får vi se noe mer hud i dag? Kanskje. Hvis du skårer, kanskje? Går det bra, Kåre? Var det du som hadde ansvaret for matserveringen i dag, Kåre? Nei. Hørte rykter om kylling og ris. Fikk burger og pomfri. Happy meal til Torgeir. Jeg tror på seier. Da takker vi for oss pre-match, og så kommer vi tilbake after match. Takk for nå.